Jeg er snart ferdig å strikke den første runden, hvor jeg har satt maskemarkører og skal til å begynne med økninger til høyre og til venstre for å øke til skuldre, øke til bol. Da har jeg strikket over hele alle maskene igjen. Jeg er altså fortsatt på rettsiden, og jeg har strikket fra rettsiden over ermemaskene, over bakstykket og over ermemaskene på den andre siden. På forstykket har vi fortsatt ikke strikket noen ting i hele den tiden vi har holdt på å vende. Så nå er jeg tilbake ved den første vendingen, det første stedet jeg snudde. Og når jeg kommer dit, så skal jeg bare strikke fram til vendemaska. Nå har jeg økt, og så skal jeg strikke fram til vendemaska i etablert ribbestrikk. Og det er ganske lett å se den vendemaska, fordi du ser at det er en slags dobbeltmaske. Og da vil den være enten i rett eller i vrang, litt avhengig av hvor mange ganger du har vendt, for du strikker en maske mer for hver gang. Nå ser du at den skal strikkes vrang. Så da strikker jeg bare de på en måte to maskene, som det ser ut som, sammen til en maske. Og da er den gjort. Så strikker jeg en maske mer, før jeg snur igjen. Og da gjør jeg det på samme måte som jeg gjorde sist. Jeg bare tar den første maska løs av, og drar tråden over. Og det er jo det som skaper den doble maska. Så skal jeg strikke tilbake over først ermet, bakstykket og det andre ermet igjen, til jeg er ved den doble maska i den andre siden. Så da ses vi der. Så da er det bare å fortsette fram og tilbake med økninger fra retta og vranga og vendinger i hver side til du har vendt 7 ganger på hver side. Jeg skal vise den siste måten. Når man snur den aller siste gangen, så skal man gjøre det på en litt annen måte, fordi da skal man unngå å få et hull i strikketøy når man begynner å strikke rundt igjen. Så det skal jeg vise når jeg er ferdig å strikke alle vendingene. Nå skal jeg bare vise hvordan man strikker rett sammen. Nå er jeg på vranga her, og har strikket meg over alle maskene. Her har jeg skjøtt av tråden litt. Men jeg har strikket meg over ærmet, over bakstykket, over det andre ærmet, og er tilbake på runden sin start. Jeg er på vranga, og skal strikke forrige vending sammen, og snu igjen. Så da strikker jeg meg fram til der hvor vendingen er. Du kan se igjen den doble maska, og nå kan du se at den kommer ut av en rett maske. Så da strikker jeg den rett sammen. Sånn. Strikker en maske mer og snur. Så nå er jeg tilbake på retta og har strikket 4 ganger, 4 rader mer på bakstykket enn jeg har strikket på forstykket. Så nå kan det hende at man begynner å se at den er blitt litt høyere bak. Her er baksiden, og her er forsiden. Så da kan man se at det begynner å forme seg en hals her oppe. Så da står det i oppskriften at du skal strikke deg fram til første maskemarkør, og øke til høyre. Og når jeg skal øke til høyre, så tar jeg pinnen inn bak. Oi, der mistet jeg den. Jeg tar pinnen inn bak her, imellom, plukker opp den tråden som er imellom den maske jeg akkurat har strikket og neste maske. Og så strikker jeg den sånn. Vi har andre filmer på øke til høyre hvis du trenger en mer detaljert visning av det. Etter å ha økt til høyre, så flytter jeg maskemarkøren over og strikker meg videre over til neste maskemarkør, altså maskemarkør nummer 2. Så da er det 13 masker som strikkes i ribbestrikk. Så når jeg er kommet frem til maskemarkør nummer 2, så flytter jeg den over før jeg øker. Og da skal jeg øke til venstre,
Og da tar jeg høyre pinne inn i tråden. Og så strikker jeg den på denne måten. Så skal jeg strikke med, nå har jeg økt altså på begge sider av de 13 ermemaskene. En øking der, en øking der. Og nå skal jeg gjøre det samme på den andre skulderen. Så da strikker jeg meg over alle maskene på bakstikket. Til jeg er i den andre siden. Så nå har jeg snart strikket meg frem til maskemarkør nummer 3. Og da skal jeg gjenta det som står imellom asteriskene. Altså de to stjernene i oppskriften. Så jeg strikker meg frem til maskemarkør nummer 3. Øker til høyre. Det vil si at jeg tar venstre pinne inn. Og strikker den som en maske. Flytter maskemarkøren etter økingen. Strikker over de 13 ermemaskene. Til jeg er ved maskemarkør nummer 4. Og når jeg har kommet frem til maskemarkør nummer 4, så skal jeg, siden jeg skal øke på utsiden av maskemarkørene, liker jeg å tenke det, jeg skal øke, de ermemaskene skal få bli 13 masker en stund til. Så jeg flytter maskemarkøren før økingen. Og øker til venstre. Sånn. Da har jeg økt 4 masker på den første runden. Og nå skal jeg snu med en teknikk som heter German Short Ropes. For å skape en høyere genser, altså skape genseren høyere bak. Så da strikker jeg en maske til. Og så snur jeg strikketøyet. Sånn at jeg kan strikke tilbake. Og nå er jeg på vranga. For å gjøre en German short row, så tar jeg den siste maska som jeg strikket. Tar jeg høyre pinne inn i den, og løfter den av, løst. Og så drar jeg den over sånn, arbeidstråden, sånn at jeg kan til å begynne å strikke. Og da skal jeg strikke i etablert ribbestrikk, og det vil si at den første maska her er en vrang maske. Og da skal jeg øke med en gang, siden nå er jeg allerede ved maskemarkør 4, og da skal jeg øke til venstre. Siden jeg er på vranga, så skal jeg øke til venstre før maskemarkøren for å få vridningen samme vei. Så da er det litt sånn her, men da, siden jeg skal øke til venstre, så skal jeg ta høyre pinne inn i den tråden. Det hender at jeg må hjelpe til litt med venstre pinne, men ja, sånn, der klarte jeg det. Og så strikker jeg den rett. Mistet jeg maskemarkøren, men den kan jeg bare sette på igjen. Var den egentlig der, så da flytter jeg den bare over, for jeg strikker de 13 ermemaskene. Og fra nå så følger jeg bare etablert ribbestrikk hele veien. Det vil si at hvis jeg strikker, maskene i den, på den måten de presenterer seg selv, så hvis det kommer en rett maske, så strikker jeg rett. Kommer det en vrang, så strikker jeg vrang. Og det gjelder nå hele resten av strikketøyet. Så når jeg kommer frem til maskemarkør 3, nå strikker jeg jo fra vranga, så da strikker jeg jo i motsatt rekkefølge, maskemarkør 4, maskemarkør 3. Så skal jeg øke på utsiden av den, det vil si at jeg flytter den før jeg øker, og så øker jeg til høyre. Og når jeg øker til høyre, så tar jeg venstre pinne og fanger den tråden. Noen ganger så må jeg hjelpe til litt sånn. Og så strikker jeg den nye maska. Oi. Viktig å få med alle trådene. Kan man hjelpe til litt med tommelen innimellom for å få, være sikker på at man har de trådene man skal. Fortsetter i etablert ribbestrikk over bakstykket. Så nå er jeg jo allerede på rad nummer 2, mer på
på bakstykket enn jeg på forstykket, for jeg har ikke strikket noe på forstykket enn så lenge siden jeg snur. Det er hvor forstykket begynner i begge sider. Da har jeg snart strikket meg over hele bakstykket, og er snart fremme ved maskemarkør nummer 2. Jeg er fortsatt på vranga, og skal bare gjøre de siste økingene før jeg snur her, for å komme tilbake på retta igjen. Så da er jeg før maskemarkøren, og når jeg er på vranga, så øker jeg til venstre før maskemarkøren. Strikker meg over ærmemaskene, og øker til høyre etter maskemarkøren. Så da skal jeg øke til høyre. Noen ganger liker jeg å hjelpe til litt med den andre pinnen for å få gjort høyreøkingene, siden de er litt vanskeligere å få tak på pinnen. Øker rett til høyre. Strikker den forrige maska som jeg økte. Og en maske til. Og så skal jeg snu. Tråden kan jeg la være på forsiden av arbeidet, sånn at når du gjør den vendingen her, så tar du en maske løst av, så tar du tråden og drar bak. Nå er du tilbake på rett siden av arbeidet igjen, og skal egentlig bare fortsette sånn til du har snudd 7 ganger i hver side. Men jeg skal vise hvordan man snur den siste gangen, og jeg skal vise også hvordan man plukker opp og strikker den doble maska sammen. Så nå strikker jeg meg bare over til andre siden, mens jeg øker der, der, og der og der. Og så ses vi der om litt. Da har jeg strikket over alle maskene igjen. Jeg er altså fortsatt på rettsiden, og jeg har strikket fra rettsiden over ærmemaskene, over bakstykket og over ærmemaskene på den andre siden. På forstykket har vi fortsatt ikke strikket noen ting i hele den tiden vi har holdt på å vende. Så nå er jeg tilbake ved den første vendingen, det første stedet jeg snudde. Og når jeg kommer dit, så skal jeg bare strikke fram til vendemaska. Nå har jeg økt, og så skal jeg strikke fram til vendemaska i etablert ribbestrikk. Og det er ganske lett å se den vendemaska, fordi du ser at det er en slags dobbeltmaske. Og da vil den være enten i rett eller i vrang, litt avhengig av hvor mange ganger du har vendt, for du strikker en maske mer for hver gang. Nå ser du at den skal strikkes vrang. Så da strikker jeg bare de på en måte to maskene, som det ser ut som, sammen til en maske. Og da er den gjort. Så strikker jeg en maske mer før jeg snur igjen. Og da gjør jeg det på samme måte som jeg gjorde sist. Jeg bare tar den første maska løs av og drar tråden over. Og det er jo det som skaper den doble maska. Så skal jeg strikke tilbake over først ærme, bakstykket og det andre ærmet igjen, til jeg er ved den doble maska i den andre siden. Så da ses vi der. Nå skal jeg bare vise hvordan man strikker rett sammen. Nå er jeg på vranga her, og har strikket meg over alle maska. Her er jeg skjøt av tråden litt. Men jeg har strikket meg over ærmet, over bakstykket, over det andre ærmet, og er tilbake på runden sin start. Jeg er på vranga, og skal strikke forrige vending sammen og snu igjen. Så da strikker jeg meg fram til der hvor vendingen er. Du kan se igjen den doble maska, og nå kan du se at den kommer ut av en rett maske. Så da strikker jeg den rett sammen. Sånn. Strikker en maske mer. Og snur. Så nå er jeg tilbake på retta, og har strikket
fire ganger, fire rader mer på bakstykket enn jeg har stikket på forstykket. Så nå kan det hende at man begynner å se at den er blitt litt høyere bak. Her er baksiden, og her er forsiden. Så da kan man se at det begynner å forme seg en hals her oppe. Så da er det bare å fortsette frem og tilbake med økninger fra retta og vranga, og vendinger i hver side til du har vendt syv ganger på hver side. Jeg skal vise den siste måten. Når man snur den aller siste gangen, så skal man gjøre det på en litt annen måte, fordi da skal man unngå å få et hull i strikketøyet når man begynner å strikke rundt igjen. Så det skal jeg vise når jeg er ferdig å strikke alle vendingene. Da er jeg kommet tilbake til den siste vendingen. Nå skal jeg snu aller siste gang fra vranga. Begynnelsen av runden er her, og jeg er på vrangsiden, og skal snu og begynne å strikke rett fra retta. Nei, begynne å strikke fra retta, bare rundt fra retta, men jeg skulle si. Jeg strikker den siste doble masken på, som jeg har gjort her, sammen. I stedet for å ta og strikke, jeg strikker en maske ekstra også, men i stedet for å snu nå og gjøre som vanlig, så skal jeg lage en ny maske på pinnen. Da bare vrir jeg tråden sånn, så det blir en liten løkke, og så setter jeg den på pinnen og strammer. Sånn, da har jeg en ekstra maske her, som jeg skal bruke når jeg kommer tilbake rundt. Så snur jeg. Og tar den første maska løs av. Jeg tar den løs av på denne måten, siden da sitter den litt bedre fast, rett og slett. Jeg skal begynne å strikke vrangt. Så jeg tar den løs av, som om jeg skulle strikke den rett. Bare vipper den over på andre pinnen. Nå skal jeg strikke meg. Nå er jeg på retta, og skal strikke den siste runden med å plukke opp da, eller strikke sammen doble masker i andre enden, og øke langs hele runden. Så det gjør jeg nå. Og så ses vi når jeg er tilbake på det stedet her igjen, og da skal jeg vise dere hvordan dere gjør dette her, sånn at ikke det skal bli en liten hull på den siste vendingen. Nå er jeg snart ferdig med å strikke over forstykkemaskene for første gang siden jeg begynte med vendinger. Og snart tilbake på det siste stedet som jeg vendte fra vranga. Her er det, faktisk. Og da, for å unngå å få et hull her nå, så skal jeg ta og gjøre et litt annerledes. Jeg skal ta den siste maska. Jeg stopper en maske før jeg har kommet til det. Du ser på en måte at det er et slags hull. Så tar jeg den løs av, så tar jeg den der nye maska som jeg lagde, den tar jeg også løs av, og så strikker jeg de to maskene sammen, og da har jeg tettet det hullet, sånn at det blir helt perfekt. Og da er det bare å fortsette i ribbestrikk, og neste film kommer til å handle om økninger i rett og vrang. Økninger i rett har vi gjort hele veien, men nå som vi bare skal strikke fra rettsiden rundt, så må vi også øke med vrange masker. Det er jo ikke så komplisert, men hvis du ikke vet hvordan du gjør det, så kan du se neste film.